helt ny video. Okay. I dag så har jeg faktisk tenkt å ha en giveaway. Og det her er egentlig bare for å takke dere for så mange følgere. Dere alltid er der for meg, at dere alltid liksom er der og støtter meg. Så her er en giveaway, men selve videoen er i samarbeid med en app som heter Spokk. Så jeg har bare tenkt å vise dere denne appen først, og så skal jeg ha en giveaway i appen. Dette blir bra, ok? Ja, så appen, det er egentlig en selge og kjøpe app. Litt sånn loppis app da, som de kaller det. Så ser sånn her ut, og love the picture. Så det som er, det er at du kan ta og så trykke på utforsk, og der er det hopp nær deg. Så det er liksom ting folk selger i nærheten av deg. Så her så blir det liksom, hei, jeg bor da. Så det er ikke langt å liksom dra for å kjøpe det. Så her kan jeg se litt på hva folk selger. Er det seriøst en som har prøvd å selge en blyant her for 5 kroner? Kan du se nedover her, det er liksom masse forskjellige ting, klær, alt mulig. Og her så har jeg, her er min profil, og det jeg driver og selger da, det er en rettebørste, stripte genser fra Shein og en topp fra Big Pop. Det er det jeg har lagt ut, jeg la det ut i start. Jeg har ikke fått ordentlig satt meg inn i denne appen før nå. Men det jeg skal nå er å legge ut giveaway-bilder på hva dere kan vinne, og så skal jeg vise dere hva dere kan vinne etterpå. Her skal jeg legge inn bilder av det. Ja, ok. For å legge ut noe, så må du trykke på den selg-greia. Så må du legge til bildet, så klart, fordi ingen vil kjøpe noe de ikke vet hva er, ikke sant? Så tar jeg et bilde av hva man kan vinne, og så skriver jeg giveaway. Og så skal jeg skrive reglene er på min YouTube-kanal, Amalie Olsen. Sånn, da må jeg ta pris, 0, fordi det er en giveaway. Så da legger jeg det ut sånn. Så her ser dere litt av hva man kan vinne da. Så jeg tenkte egentlig å bare vise dere hva man kan vinne. Ja, i hvert fall, her har dere sett en liten gjennomgang mellom app. Gjennom appen, og jeg lasta den ned før jeg fikk, eller før jeg gjorde denne videoen. Så jeg har liksom, jeg har kikket på den mye, og jeg synes den er veldig kul. Det er en veldig fin måte da på å gjenbruke ting, som jeg synes er veldig bra, fordi jeg er veldig for gjenbruk, eller for å gi bort ting, eller for å, ja. Så det her var egentlig appen, og så kan vi gå videre til hva dere kan vinne. Så jeg tenkte å ta en litt stor giveaway denne gangen, og jeg kan starte med reglene, sånn at dere er klare over det. Reglene er at du skal se denne videoen. Du må følge meg på YouTube, hvis ikke så er du ikke inkludert i giveawayen, og jeg sjekker det. Og så må du laste ned Spokk-appen og lage din egen bruker, og du laster det ned via den linken som jeg legger under infoboksen. Og så det siste du må gjøre er å kommentere e-postadressen din og hva du liker med videoene dine under her, sånn at jeg kan kontakte deg hvis du vinner. Og jeg sjekker om du har gjort alt, så hvis ikke du har gjort alt, så bad for you. Men jeg skal si at det meste her er jenteting, fordi jeg er en jente. Hvis du er en gutt og vinner det her, så er det bare å gi det til kjæresten din, venninna din, mammaen din. Eller bruke det i julegaver, så det er jo egentlig min vinn-situasjon. Da har jeg tenkt til å gi bort det som ligger oppi her. Så kan jeg egentlig bare starte. Så jeg har 2 hårprodukter. Jeg har en sexy Big Volume Push-Up Volumizing Hairspray. Altså en hårspray. Og jeg er veldig glad i dette merket, så jeg vet på en måte at det er et bra merke. Jeg har ikke brukt noen av de tingene oppi her. Det er helt uåpnet. Og jeg har kanskje åpnet produkter for å se om det er, og om det er liksom det her produktet oppi der liksom. Det er derfor noen av pakkene ikke er utenpå produktene, ja. Det er en tørrshampoo, og jeg er veldig glad i de her. Det er min andre favoritt tørrshampoo. Jeg liker best pastis, men Collab sine er veldig bra. Og så vinner du en såpe, men den står på en sånn popsicle. Og den her er fra Suela Beauty, og den her er ikke åpnet whatsoever. Og så tenkte jeg ta med en tannblekningsstrips som jeg har testet i en video fra før. Så jeg tenkte bare ta med en for at dere kan liksom ikke om dere vil prøve det eller ikke. Og så har jeg tatt med en parfyme. Den her er Reveal fra Calvin Klein. Jeg har lukta på den her, men jeg har ikke brukt den. Jeg kan åpne den hvis det går greit nå. Jeg skal ikke bruke den, altså. Den ser sånn her ut. Det eneste jeg har gjort er å åpne den. Jeg tror, altså, det kan være at jeg pumpet på den en gang, men det er i så fall veldig lite, så så den neste tingen er et øyevippeserum, fordi jeg er veldig glad i øyevipper, som dere kanskje vet. Jeg har hørt at dette er et veldig bra vippeserum. Ja, jeg skal ikke åpne opp nå. Åpne opp pakka, fordi men det er et vippeserum, så jeg kan heller bare google det for å lure på hvordan det ser ut, og
om folk liker det og sånne ting. Jeg har hørt veldig mye bra om det her merket, så... Ok, da er det litt sminke og litt sånn her. Så, det første dere kan vinne er en sånn her. Det er en ombre lip duo fra NYX. Det er en mørk og en lys side som du lager ombre lepper. Jeg tror mange av dere har sett det her før. Ja, jeg har ikke prøvd den her. Den er åpnet, som sagt, her. Men det har jeg bare åpnet den for å se. Ikke rørt produktet. Og så er det en lip liner. Og det her er i fargen Subculture, og er en lip liner fra meg. Og jeg synes den her er veldig bra, den har jeg selv. Så jeg, som sagt, bruker jeg den her selv, jeg er veldig glad i den. Så da vet dere min ærlige mening, jeg tror kanskje du har sett den på YouTube-kanalen min før. Ja. Og så har jeg en Jumbo Eye Pencil, og den her er i fargen Rust Requil. Requil? Rød bronze i farge da. Jeg har hørt veldig mye bra om de her, jeg har aldri prøvd den selv. Men jeg tenkte at dere heller kunne teste det ut, så... Og så har jeg en NYX Soft Matte Lip Cream, og det her er i fargen Milani. Ikke åpnet ingenting, den er til og med plastikken på seg. Så glad i de her leppeproduktene, fordi jeg tror jeg har 4 stykker. Og det er noen av mine absolutt favoritt leppeprodukter, fordi de er matt, men ikke helt matt, men de er soft. De er deilige å ha på leppene. Jeg er veldig glad i det, så jeg håper dere liker det også. Og så har jeg en neglelakk fra Isadora. Jeg mener jeg aldri har åpnet den her sånn ordentlig. Dette er en gel nail lacquer. One Week Super Shine. Og den er i fargen Berry Baru. Så det er jo veldig perfekt til høsten. Det er jo en sånn vinrød farge, så... What can go wrong? Så har jeg en liten øynskygge. Den her har jeg åpnet og tatt av plastikken på, men jeg har ikke rørt produktet. Dette er en øynskygge fra NYX i fargen... Bedroom Eyes. Og det er veldig sånn, altså, jeg har bare åpnet den sånn her. Den er veldig sånn bronzy og fin farge. Så har jeg 3 koster, og de her er fra eBay, så de er ikke ekte Real Techniques børster, men det her er 3 øynskyggebørster, som jeg ikke har rørt. Og jeg er veldig glad i de ansiktsbørstene, så jeg tror de her er veldig bra. Og så det siste dere vinner er 3 ansiktsmasker fra Masquerade. Og det her er Pre-Party Prep, Don't Wanna Grow Up, og Detox Diva. Dette er sånne sheets, altså sånne papir dynka i serum som du legger på ansiktet ditt. Og så bare har du det der, og jeg er veldig glad i sånne her masker. Så dere får egentlig det meste av det jeg elsker fra før, og noe jeg ikke har prøvd sånn. Så dette er egentlig det dere kan vinne. Jeg ville bare si tusen takk for 50.000 abonnenter, og nei, jeg føler meg så heldig som har et så bra publikum, en så bra Olsen-banden, og så bra følgere. Jeg har aldri hatt en giveaway før, så jeg følte at jeg måtte liksom gjøre det nå. Jeg følte jeg ville gjøre det. Så jeg håper at dere deltar på konkurransen, og jeg trekker 1 vinner, og den vinneren vil bli kontaktet. Jeg vet ikke, det skriver jeg under infoboksen. Så sjekk ut infoboksen for alle info og alle reglene igjen. Husk at du må gjøre alle reglene for å bli med i konkurransen, hvis ikke så kan jeg ikke trekke deg som vinner. Så jeg håper at dere likte videoen, og så håper jeg veldig at dere laster ned appen, fordi den er svinga god. Altså, dere vet, jeg gjør aldri samarbeid hvor jeg ikke er fornøyd, altså med selve ideen og selve tingen. Så det at jeg valgte å samarbeide med denne appen er egentlig bare fordi jeg er veldig fornøyd med den, og jeg synes det er et veldig bra konsept, for jeg er veldig for det der å gjenbruke og ikke kaste og kjøpe nye ting med en gang, men liksom gi bort til andre da. Man kan bruke det på nytt. Så da håper jeg dere likte videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!